Den dagen er veldig viktig, for det at vi får verktøy og vi får inspirasjon som vi kan ta med tilbake til elevene når vi kommer ut i skolen. Velkommen til uteskoledag på Skomakerdiket. I dag skal dere få et lite innblikk i hvordan dere kan bruke naturen som læring og mestringsarena. Jeg tror jo at dette her er fremtiden, da, egentlig. Sånn å ta med elevene ut og bruke miljøet rundt skolen mye mer, eller i større grad enn da enn gjør i dag, er viktig for at elevene skal få lære og få gode opplevelser i naturen. Så får de bruke mye mer av seg selv, og de treffer de elevene som kanskje ikke synes det er like kjekt i klasserommet. Da. Det er greit at vi lærer om det, men nå får vi faktisk testet leker, og vi får liksom testet de ulike tingene som vi som lærere kan gjøre senere. Nei, det er fordi da får vi en del verktøy i verktøykassen som vi kan bruke på uteskoleundervisning, så derfor er det også viktig at det er en del av lærerutdanningen. Vi har først hatt to dager med teori, som handler om uteskole og skole i lokalsamfunnet. Og det handler jo om å få en mer aktiv skole, og der vi er utenfor klasserommet. Det som skjer nå, det er jo det at vi skal ha uteskole i praktiske og aktive læringsmetoder her ute. Og det er jo et skikkelig fint uteskolevær, som dere ser, så dette her blir en veldig, veldig bra dag. Nå er de ute og leter etter poster. Det er delt inn i lag, og hvert lag har sin lokkelyd. Så nå er det rauting og bjeffing overalt her. Nå kommer det et lag inn. Åtte. Ja. Honning. Helt riktig. Ja! Det har vært veldig spennende. Litt forskjellig fra det vi vanligvis holder på med. Og så er det veldig gode tips og måter å få skole ut i nærområdet på. Da. Uteskole som undervisningsmetode er med på å styrke satsningen på praktiske læringsmetoder som regjeringen nå etterspør. Derfor er det arbeidet som Høgskolen på Vestlandet gjør med tanke på utepedagogikk og uteskoledidaktikk utrolig viktig. Og meningen med disse to dagene er å vise deg at uteskole potensielt da kan brukes som faglig læring, men også sosial læring. Jeg synes det er viktig at vi er godt forberedt, og at vi nå får vite hva ressurser vi har mulig, og hvem vi kan kontakte eventuelt. Jeg håper jo at de sitter igjen med både kunnskap og mot til å ta i bruk naturen da, i sin egen fremtidige lærergjerning. Men det som da er viktig er at det både går inn i lærerstudiet, men at også skolene som da er der ute, som vi skal begynne å jobbe på i fremtiden, legger til rette for det også. Jeg tenker at uteskole er veldig viktig, for det man må lære å bruke naturen. Og så synes det er så trist at i barnehagen så bruker man så mye tid ute, men i det man kommer på skolen, så skal man sitte inne hele tiden, alt skal læres inne. Uteskole er veldig viktig å få med i lærerutdanningen. Det er bra at vi som fremtidige lærere har kunnskap om hvordan vi kan bruke undervisningen ute i naturen. Nå underviser jeg her, elever, her i karbonets kretsløp i skog. Karbonets kretsløp er grunnlaget liksom, for alt liv på jorda. Jeg tenker jo at lærerne må jo kunne det vi skal undervise for å klare å engasjere elevene. Dette er jo et pilotprosjekt med støtte fra Miljødirektoratet, og vårt ønske er jo at dette skal bli en integrert del av lærerutdanningen. Jeg synes at dette har vært veldig vellykkede dager, så jeg håper at vi kan videreutvikle en satsning på uteskole i samarbeid med friluftslivsorganisasjonene.